Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny episode her på Hvordan gjør jeg det? Ja, i dag tenkte jeg at vi skal starte litt på scratch på en ny mod i dag. Så det jeg har tenkt vi skal gjøre i dag, at i dag så skal vi finne oss lyskilder, og så skal vi sette av lys på traktor, slik at dere får brukt lysa dere vil bruke. Så for anledningen så har jeg gått for en ny traktor i dag, en Fiat 1300 DT Ribult. Men det vi må starte med da, hvis vi skal sette på lys på den i dag, så må vi gå på nett. Og så går vi på Farming Simulator. Og så går vi på Mods. Og så, når vi inne her, så leter vi etter Prefab. Så når dere går inn her, så får dere opp mange forskjellige prefabs som laget hos Giants da. Så det jeg tenkte vi kan gjøre i dag, vi kan jo gå for eksempel LED-bar i dag. Skal vi se da. Hvor det Giants har lagt den hen? Sikkert på den siste siden jeg kjente å trykke på. Her den her. LED-bar. En LED Light Bars 22 og 52 tommer. Så da, den skal vi jo ha ned, så da går vi inn her, og så trykker vi på at vi skal ha den inn. Download prefab, yes. Så driver den og surrer seg ned. Der var den ferdig lastet. Finner vi natt inn i nedlastningsmappa. Klipper vi ut den. Sånn. Brekser vi ut dette her. Og så limer vi den inn her. Og det vi gjør da, etter vi har gjort det, så høyreklikker vi på den. Extract, yes. Og så bare slette med den der, for vi har ikke behov for rota. Så vi trenger bare den mappa der. Så nå har vi gjort det. Da går vi inn i traktoren, selvsagt. Og så det jo der, ikke sant? Fiat 1300 DT. Den skal vi da åpne. Så da får vi bare lete den gå sin vante gang. Det skal være ganske kjapt, altså. Sånn. Da vi inne. Og det jeg tenker da, vi trenger ikke sette på to LED-bar. Fordi at de kan gjøre det samme på alle LED-barene. Så om jeg viser en eller om jeg viser to, så kan de ikke bare se opp at videoen hvis det noe de kan nysgjerrige på. Eller om de kan ha gått glipp av noe. Så da går min natt her. Så tek med maus den mappa der. Den klipper vi ut. Sånn. Og så går vi inn i traktoren. Og limer den inn her. Nå ligger den her. Nå ligger den i rett mappe i forbehold til hvor mye trenger den ifra en. Så det vi gjør da... At vi tar, og det var den her jeg skulle trykke på. Øfne mappa. Her ligger den. Bare drar med maus inn, sånn som jeg har lært ikke om før. Og så kan vi bare minimere den forresten. Da går vi inn i traktorskrotten. Det den der, ja. Finner vi noen som heter Cabin? Ja, det gjør vi. Og da det vel egentlig det samme hvor vi legger den, faktisk. Ja, det det. Vi kan bare legge den her, for jeg ser at her det fortsatt noe som bindt opp imot, selv om ikke cabin opplyst. Da. Så da tror jeg det at vi tek den minste med. Så da sletter vi den største, da trykker vi på den, og så trykker vi på delete på tastaturet. Sånn. Tar med oss den der. Ctrl-X cabin. Ctrl-V for Vidar. Sånn. Da ligger den der, vi vet at vi vil ha den. Så dreier vi maus opp. Hvor vil vi ha den da? Wow. Jeg tror det at vi dreier maus, hvis vi går litt på siden her. Sånn. Jeg tror faktisk vi dreier maus frem på her. Jeg. Og da, når de kan drive med dette her, så tenker de kan sikkert, ja, men dette blir ikke noe fint. Hvordan vil du få til dette? Jeg skal vise dere kan. Sånn. Der. Oi, beklager. Skal vi se. Litt mer der. Vi kan jo vine ut da, hvis vi vil det. Så vi kan jo for eksempel gjøre den i den størrelsen der. Ikke verre enn det.
Så tenker de ikke han, ja, men noen, hvordan vil du få denne der til å lyse rett frem? Jo, det skal jeg vise dere kan, vet du, folkens. Da øvner vi den opp et steg vi har, og her. Så trykker vi på den som heter Body 22. Så tar vi tak i den. Vær forsiktig når de kan drive med dette her. Ikke noen overstadig kjappe greier. For hvis de kan gjøre det, så plutselig så sier de bare og så klikker hele greia. Så tenker de kan sikkert at ja, men han er jo litt stor da. Det skal jeg være enig i. Så vi kan gå på den. Så drar vi den inn. Og så drar vi den opp. Skal vi se. Ja. Det er jo nå ettersom jeg dro den ut, så vi er jo litt rart på føtaten der. Men dette her ble innenfor det. Det er ikke slik som en tenker over da. Dette er jo kun hvis du er slik detaljefrik, så ser du dette der og der. For å få den på traktoren, så er vi ferdige med noe. Det er ikke noe mer hokus pokus enn det der. Nå sitter leddbarn på traktoren. Nå kommer kun det andre tilbake, og det vi må gjøre da. Vi går inn her, så forstørrer vi den. Og så må vi da gå tilbake, så vi er inne i traktoren. Så ser vi om her er det kun wheel XML, og her er XML-filen til traktoren. Edit bit notepad +++. Vi øvner mot den, så går vi nedover her, så ser vi hvor vi finner, for vi skal ned på lights. Her er det vel lights, yes. Som dere kan se her, denne traktoren her er sett opp med veldig få lyskilder. Han har egentlig vanlig kjørelys, og så har han night. Så det vi gjør her nå, vi setter opp kjørelyskilde 2, og vi setter opp kjørelyskilde 3. Sånn. Her står det da forskjellig. Dette der er ikke noe å bry seg om, for dette der er noe rettikt. Default lights. Her kan det hende vi må gjøre om litt på ting, men det skal vi finne ut over. Så det vi kan gjøre nå først og fremst, at da går vi inn her, så finner vi ut at glasset her, static glass, det er det vi skal ha tak i. Det er 066000, ok. Så går vi nå til notepad plussen. Hvis de kan være usikre, på dette her med å lage egne koder, start og stopp og slike ting, så råder de ikke at det er en veldig enkel ting. Har de ikke en traktor som de ikke vet har den type av lys, så bare går de ikke inn her. Oi, feil vei. Så går vi oppover i lyset vårt. Ser vi kommer fin. Da ser de ikke her. Default light, her ligger der, vet du. Det vi vil ha fatt i er for eksempel denne her, for denne her er den på samme måten som vi skal kode våres. Det kommer jeg tilbake satt på, hvorfor jeg sa akkurat det. Så bare kopierer vi den med, sånn. Da har vi vært inne og støla i kode som jeg har skrevet ifra før. Så går vi inn på default lights. Lager ny linje, limer inn. Så går vi inn til traktoren. Så henter vi selvsagt noden. Og så kopierer vi den, sånn. Så går vi inn her. Og limer den inn. Sånn. Der har vi da den. Derfor jeg sa da at jeg skulle fortelle dere hvorfor jeg prøvde å få fatt i den med tre. Altså, jeg kunne tatt fatt i hvem jeg ville og endret det selv. Men det som at det på XML-koding til lys, så tre, altså lys nummer tre, det er fullt lys. Så hvis at du vil ha den der til å fungere som et fullt lys, liksom jeg er ute etter, så må de kan ha tre. Hvis dere ser her, så har dere en worklight back, 1. Worklight low, det er 0 tydeligvis, men det er 2'eren som er arbeidslys fremover da. Så hvis dere kan vil kode slik at dere kan ha arbeidslys foran og bak, så må dere bare tilføre for eksempel worklight front, og da ta 2. Men da har vi kommet så langt, så da skal vi ta oss en liten tur innatt i editoren. Det jeg skal vise dere nå, det er egentlig lettvint, men du kan gjøre mye feil. Så når dere driver på med dette vi skal gjøre nå, så er det veldig viktig at dere kan passe på hva dere kan gjøre, og ikke gjøre feil. For det dere kan gjøre da, går dere på Window, og så går dere på Show, så går dere og aktiverer den som heter Lights. For da får dere alle de merkelige kildene her. Samme måten, hvis dere vil jobbe uten at disse vises, så går dere på View, Show, og trykker på den, så har de ingen problem med at disse lyset er i vegen for de kan lenger. Men i denne tilfellet her nå, så vil jeg se deg.
Så, møbel ha lys I den. Så da går vi på Create, Light. Der kom den. Denne her skal vi da ta Ctrl-X på. For den skal vi ha med oss videre opp her. Så tek vi rett og slett, og ja, vi bare egentlig palmer den inn under Static, kanskje? Eller? Nei, det gjør vi ikke. Vi tek og palmer den inn under Default Lights. Sånn, så da Ctrl-V. Og så kaller vi denne her LED. Oi. Nedstrek. Bar. Sånn. Da har vi endret navnet på den, så da det lettere for oss å vite hva vi driver med. Det vi skal gjøre med nå da, jo det at vi skal gjøre den lyskilden her rettig. Fordi at slik som denne her nå, så den ikke rettig. Denne her noe som heter for directional, vi skal ikke ha det. Da går vi inn her, jeg glemte vel kanskje å ta dette her litt rolig. Da går vi inn bort på her, går vi på light. Trykker vi ned den rullgardina der, og så setter vi på spot. Pow. Der. For hvis vi nå begynner å dra på lyskilda, så ser dere at den identisk til de andre lysa. Det det vi jo ute etter, fordi at vi skal bruke den som en lyskilde til kjørelys. Så vrir vi den, så vi ser at lyskilda går fremover. Så dreier vi den med oss bakover på traktoren. Ikke så langt bak. Så skal vi bare komme oss innpå her. Vi kan vri aksa på den, sånn at vi får brukt den rett. Sånn. Og ut der. Oi, feil knapp. Så dreier vi med oss bort på her. Her klarte jeg å trykke veldig feil igjen. Sånn. Og ned her. Skal vi se. Tek med å dreie den litt nærmere der. Så ser vi det at vi vil ha den til å være ganske senterert I glasset. Jeg liker I hvert fall det. Så da setter vi den litt utenfor. Ups. Og så dreier vi da litt ned hvis vi ser med bomma litt. Så det har vi gjort her. Og så dreier vi den til cirka bortpå der. Dette synes jeg et veldig fint lys. Så går vi bak her. Og så ser vi, tek med tak I den her, og så ser vi hvem det til å leide den der, ja. Og nå ser du, nå har vi veldig, veldig stor kastområde på lyset vårt, det vil vi ikke ha. På den her, så tenker jeg da at jeg vil ha range på 150 meter. Og når jeg har tatt range på 150 meter, så går vi på cone angle, det den her rundt oss. Cone angle-en på den, den tror jeg vi drar ned til Ja, jeg tror vi setter den på 40. Sånn. Da det I orden. Da har vi cone angle og slike ting, så får vi sjekke en gang til. Vi liksom fornøyde med hvor lyset blir igjen. Det blir jo da cirka, ja, der. Vi kan jo ta og vri den litt. Cirka sånn. Da blir den ganske bein. Så når vi har gjort det, så vrir vi oss, og så... Trykker vi Ctrl-D for David. Der. Og så dreier vi oss denne bortover, og så napper vi den litt utatt. Må vi gå litt ned for å se at dette her blir ganske identisk høgde. Det blir der. Sånn. Nå disse der to lysa relativt ganske identiske. Det ikke mye som til å endre på disse her, men nå. Vi kan jo ta oss og splitte ut at denne med, da. Sånn, der har vi den. Og da kan vi dobbeltsjekke at den her har samme som det vi setter opp på. Vi har 150 meter, og cone angle40. Da var det innenfor det. Ingen problemer I det hele taket. Da kommer dette her med lyskilde som mange går seg vill på. Og det det at lyskilda lyser konstant. Lyskilda den lyser konstant på grunn av at folk koder den feil. For det de gjør, det koder den her. Det ikke rett. Det vi må gjøre da, vi går og henter den der. Og så kopier... Oi, sånn. Vi går og henter den der, sånn. Ctrl-C. Og så går vi... Ja, vi kan egentlig legge den under her, så turn light og brake light får ligge I fred. Så må vi lage to. Sånn. Så går vi inn til traktoren, så starter vi med det første vi later. Det den. Så kopierer vi den.
Sånn. Så går vi inn og legger den øverst. Og Ctrl-V. Og så henter vi da, oi sånn. Så henter vi da den siste, det var den der. Og får limt inn den på samme måten. Sånn. Og der. Der, da har vi jo laget oss, da har vi jo laget oss et nytt lyskilde som skal fungere slik som vi vil at dette her skal fungere. Jeg har litt annen type for å sette på fullt lys på traktoratten mine, for jeg har faktisk blinklysspak på rattet mitt. Så hvis de kan være interessert og vite noe om det, så gå inn på gamesoftor.com, og så går de kan inn på gamingoppsett T-Tor. Da får de kan opp dette her. Men, da dette her i orden, så da trykker vi på save her. Og så trykker vi på save i her, på i 3D-filen vår. Sånn. Så skal jeg ta oss og rusle inn i spillet, og så skal dere få se resultatet når vi kommer inn der. Sånn. Da vi inne i spillet vårt. Så da kan vi gå i butikken. Så går vi inn på small traktor, og så må vi finne rett. Var dette small? Ja, det var det. Her en, med leddbarnet vårt på traktoren. Vi gjør ikke noe annet enn å bare kjøpe den inn. Sånn. Nå kommer det store spørsmålet da. Hvis vi trykker her, og så går vi ned på natterstid, sier klokka 4. Her det ingen lys som lyser når det ikke skal. Så det veldig bra. Så det vi gjør da, at vi starter opp traktoren. Så sjekker vi fortsatt hvordan det lyset. Jo da, det bra. Når vi sitter inne i traktoren nå, så vil vi ha fullt lys, så setter vi på det. Pang! Her ser dere den. Nå har vi tilført lyskilde. Så det der er noe voldsomt, altså. Så da er det, dette er den enkleste måten å tilføre ekstra lys på. Så hvis vi nå tar oss og ja, kjører oss en liten tur da, skal vi se. Og hør på den lyden da. Det var voldsomt. Så her ser du ikke han, nå har vi mye lenger kasteforhold på lyset vårt. Du ser veldig mye mer. Og dette her er en enkel koding. Som du kan se nå på det jeg drev med, så var ikke dette noe så storslått vanskeligheter. Relativt lettvint å drive med. Så da ser du ikke han, helt tipptopp opplegg. Man kan kjøre rett opp her, men han var så treig. Hvis han klarer dette her da. Du bæven. Så, når vi kommer ut på jordet, så ser dere at det er veldig mye mer behagelig å ha mye lys. Som dere kan se her, nå ser vi mye mer på det vi driver med, kontra andre ganger. Så tenker dere sikkert, hvordan gjør dette på arbeidslys og andre lyskilder? Jo, det skal jeg fortelle dere. Det er på helt samme måten. Ingenting annerledes dere kan gjøre. Alt er likt på dette her. Og da er det slik som jeg gjorde i sted, med at dere kan endre navnet på... På lyskilda er bare positivt før de kan selv, altså. For det at det er så mye lettere å jobbe og holde det ryddigt, så lenge de ikke vet hvor de kan ha kalt lyskilda. Koden opp, fiksen, så har de ikke plutselig lys. Og som jeg sa, de kan gjøre det samme på alle samtlige lys. Koder først opp lyset de kan skape, lampa, så koder de kan opp en lyskilde der de kan vil ha. Jeg justerte lyset slik jeg liker å ha det nå, men de kan justere deg i eksterne lyskilden akkurat som de kan vil ha selv. Så da håper jeg at de kan fikk litt mer innblikk i dette, og at de kan være fornøyde med hvordan episoden er oppbygd. Så for de kan bare komme med tilbakemeldinger, hvis det er noe de kan ønske at de viser dere fram, så må de ikke bare skrive i kommentarfeltet at hei Tor, jeg ønsker at du tar for deg dette eller dette, og bla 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 bla. Så er jeg mer enn villig til å vise dere det dere kan spørre om. Så det, nei men da, er syndagen gjort. Jeg håper som sagt at dere kan synes dette her er bra. Kom med tilbakemeldinger, det setter jeg kjempestor pris på. Neste gang så er det nok noe mer lysforhold jeg vil ta for meg. Og det er litt mer med slik koding til diverse smålys på prefab, og til det de kan finne andre steder. For jeg har fått noen meldinger om at folk ikke får til å kode alt. Men jeg skal vise dere, gå gjennom steg for steg, så skal jeg fortelle dere litt om hvordan de kan klare å skjønne hvordan lampa skal kodes. Yes, yes. Nei, men da...
Ja, men du har fått surra gjennom verden lenge nok i dag. 20 minutter med episode på dette her, det bra nok i bøtter og spann. Så da tror jeg bare si da at dere får ha en fortsatt fin søndag vi har. Se oss på naboserien i morgen, så dere kan ha en fortsatt fin dag vi har. Ha det bra, folkens!